Reven tilbake I fullt mån etter reveskabben, og svært tallrik I mange områder. På seinsommeren og begynnelsen av høsten kan det være svært effektivt å sette seg til ved et jordet og etterligne lydene fra markmus. Omstreifende rev hører uhyggelig godt og vil raskt nærme seg hvis den hører lyden av markmus. De høye lydene får du til ved å suge eller nærmest smatte på oversiden av hånda di.